sensasjonell utsikt. Fryktinngytende og imponerende. Det spares ikke på superlativene når de flotteste togreisene i Europa skal beskrives. Lonely Planet har kåret topp 10, og NSB har kapret begge de øverste plassene på lista. Lonely Planet er jo en av verdens mest respekterte reiselivslivsstiltmagasiner. Og de kåringene de har, de vekker oppmerksomhet rundt om hele verden. De to strekningene som har imponert mest er Raumabanen og Bergensbanen med Flåmsbanen. Vet du hva, det er bare helt, det er helt rått. Det er helt fantastisk. Jeg må jo bare si at vi har jo jobbet så hardt for å bli ledende i kvalitet i Europa. Og vet du, og så er vi det. Vi er faktisk topp 10. Det er jo helt spektakulære reiseopplevelser du får. Du reiser gjennom et landskap med bratte fjell, brusende fosser. Hva mer kan en turist oppleve? Norway in a nutshell. Redaktøren i Norges største reisemagasin, Vagabond, er enig. Jeg har tatt tog opp i Himalaya, tog opp til Darjeeling og smalsporet. Så jeg har tatt mye tog, og jeg synes at jeg blir ikke veldig overrasket over at både Flåmsbanen og Raumabanen er kåret til de vakreste togstrekningene i Europa. Det er først og fremst naturen, men i tillegg til det så må jo da turoperatøren, i dette tilfellet NSB, være sitt ansvarsbevisst og også sørge for at kvaliteten på selve transporten dekker det behovet som turisten forlanger. Grunnen til at utlendinger blir interessert i Norge, det er jo naturen. Men så ser vi også det at folk utvikler seg, folk har reist stadig mer. Det er ikke nok bare å kunne fortelle om hvor du har vært. Det man også må fortelle om, det er hva man har opplevd. Så det vi må sørge for totalt sett i Norge, det er å både fortelle om Norge som feriemål, fortelle om naturen, men ikke minst også hva slags type aktiviteter man kan være med på. Og det kan være seg også det å spise norsk mat, det å se og oppleve norsk kultur, det å være med på aktiviteter, det å kunne ta og føle litt på naturen, det er viktig. På den type reiser så forlanger turisten langsom reise. Og det vil si at man gjerne vil ha litt, altså kanskje noen ilagte stopp underveis, og betjent, altså kanskje med litt mat, typisk mat, noe å drikke, gode seter, store vinduer, sånn at man kan nyte den naturen. Det er ting som betyr veldig mye for den som skal på en sånn tur. Interessen for togreiser i Norge er økende. Flåmsbanen er en av Norges best besøkte turistattraksjoner og hadde rekordmange passasjerer i sommer med 635 000 reisende. Raumabanen satte også ny rekord med 43 000 ved Åndalsnes. Vi ser at nå de siste årene så har faktisk interessen for å feriere i Norge har økt betraktelig ute, spesielt i Europa. Men vi har ikke klart å ta ut det potensialet i forhold til å få enda flere til å reise. Og det vi ser er at vi må være enda mer aktive i forhold til både markedsføring og ikke minst også det samarbeidet vi har med de utenlandske turoperatørene og reisebyråene. Nettopp for å komme i front. Tog er trendy. For det er nisjereisende og den langsomme reisen som mange turister foretrekker nå. Turisme har vært et europeisk fenomen, men nå kommer gjerne turister fra steder lenger unna. Og med det møter NSB nye utfordringer, blant annet når det gjelder språk. Engelsk er fint, og man klarer seg ofte med det. Men nå ser vi jo det at det er stadig flere fra andre verdensdeler som får anledning til å reise, og reise langt. En del av disse som kommer, de snakker relativt dårlig engelsk. Så det at NSB melder noen av sine medarbeidere på språkkurs, for eksempel, vil jeg se på som ganske nødvendig og viktig. Går an å gjøre denne reisen enda bedre? Du skulle nesten tro at jeg skulle si nei nå. Men jeg sier jo, det går an å gjøre det bedre. Og vet du hva? Nå har vi akkurat startet servicekursene våre. Og det er jo der vi skal trene. Vi må jo bli trenet på å bli god. Jeg savner jo de hvite dukene da, på Bergensbanen. Og jeg tror at kanskje nå ved at det er kåret, så tror jeg kanskje at de hvite dukene burde komme tilbake på plass.